I Norge står 2700 rusavhengige i kø for å få behandling. Hver enkelt har krav på å bli møtt med verdighet. I dag mister alt for mange motivasjon mens de står i kø for å få behandling. Det for dårlig samhandling innen rusfeltet, og over mot psykiatri. Derfor ønsker KrF en konkret, forpliktende og forutsigbar opptrappingsplan for rusomsorgen. Noen mener dette blir kostbart. Det langt mer kostbart å la være. Alle rusavhengige skal få tilbud om behandling innen 30 dager. En stemme på KrF en stemme på en solidarisk ruspolitikk.